Hei alle sammen, og velkommen hit til Målstova på Nasjonalbiblioteket. Her skal vi i dag sammen med vinduerredaktør Maria Horvei og universitetslektor og kritiker Marius Emanuelsen over fire ganger dykke litt ned i Shakespeares univers. Aller først skal vi i dag snakke om tragedia, og teaterregissør Per Peres Øyan er med som gjest. Så da gir jeg ordet til Marius og Maria. Vær så god. Tusen takk, Lars, og velkommen til Shakespeare Komplett, en samtalerekke i fire deler, så da gir et innblikk i samtlige deler av det kunstneriske virket til William Shakespeare. Ingen dikter er vel mer innvevd i vår kollektive bevissthet enn nettopp Shakespeare, men likevel så kan han nok oppleves som litt utilnærmelig for mange. Spørsmålet vårt er derfor, hvordan kan vi nærme oss Shakespeare i dag? Godt spørsmål. Han skriver jo veldig mye, eller skrev veldig mye. Vi har nesten 40 skuespill, pluss en del korte og lange dikt. Og det litt utfordrende er jo at omtrent 20 av de skuespillene har en slags klassikerstatus, fortsatt blir spilt, fortsatt blir brukt, fortsatt blir lest, men på en ganske løsrevet måte da. Vi leser Hamlet uten nødvendigvis å sette det inn i en større Shakespeare-sk sammenheng. Og det er jo ikke så dumt, fordi at det sier jo noe om at det er derfor, altså, vi bruker disse tekstene, det er derfor de lever, det er derfor dette er levende litteratur, ikke bare sentrum i en død kanon. Men så blir de stående for seg selv, da. Og da har vi tenkt at kanskje vi skulle prøve å nærme oss dem som sjangermessig. Og da bruker vi det oppsettet som finnes i folioutgaven av Shakespeare samlede verker, som kommer i 1623, altså etter at Shakespeare er død, som deler inn disse stykkene i tragedier, komedier og historiespill. Diktene er ikke med i folioutgaven. Nei, så vi kommer til å gå sjangervis. Og planen vår er jo på en måte å da prøve å få fram den her utviklingen i Shakespeare, yes. Så en kan følge den her utviklingen, og da er jo ikke bare det som da trer fram, er jo på en måte en kunstner som fomler og famler og utvikler seg. Det skjer veldig mye undervegs. Ja. Samtidig så er jo ikke den her sjangerindelingen, den er ikke helt uproblematisk. Nei, langt ifra. Fordi at langt på vei så er det snakk om en slags opprydning som de redaktørene for folieutgaven gjør. Henry Condell og John Hemming, som har vært skuespillere for Shakespeare og spilt i alle disse stykkene. Fordi at når man leser Shakespeare, så oppdager man jo at nesten alle tragediene har komiske innslag, og det er ganske alvorlig i komediene også. Og et stykke som Troilus og Cressy da, for eksempel, som bare kommer med sånn til slutt, tydeligvis, er ikke engang med i innholdsfortegnelsen, mer i folioutgaven, men er skvisa inn mellom historiespillene og tragediene. Muligens fordi at man ikke har fått rettighetene før i siste liten. Men det sier noe om det stykket også, fordi at det er mørkt og morsomt. Det er tragisk, det er satirisk, men det er hverken det ene eller det andre. Det er jo dette her, det har jo du også selvsagt oppdaget, eller jobbet med når du har regissert Shakespeare, Per, at det komiske elementet er jo et sentralt element også i tragediene. Ja, absolutt, og det vil jeg si er noe av det som gjør Shakespeare så levende for oss, fra et praktiker ståsted og synspunkt, at det gir oss hele spennende i menneskesinn og menneskesjelen som skuespillerne og regissørene får bryne seg på. Da. At det høye og det lave, det komiske og det tragiske bor vegg i vegg, og så forsterker hverandre gjensidig på grunn av det. Og det er kanskje noe av den sterkeste attraksjonen ved å oppleve og selv være med på å gestalte disse figurene den dag i dag. Det som er litt morsomt, det er jo at allerede Sir Philip Sidney, som dør i 1586, han går da til angrep på den engelske teatertradisjonen, nettopp fordi at de skriver ikke ordentlige tragedier.
De respekterer ikke tidens og stedets enhet i det hele tatt. Og de lar konger og narrer omgås hverandre. Og det er hverken fugl eller fisk, som han har et uttrykk. Han kaller det mongrel tragic comedies. Kjøtere. Nemlig, det er en slags bastardsjanger. Og det vi ser er at Shakespeare holder seg på en måte innenfor det formatet hele tiden. Det kommer sånne klassisistiske forsøk på å lage ordentlige tragedier og ordentlige komedier rundt ham, men han går aldri helt bort fra det. Og interessant nok så er det de siste stykkene han skriver, sent i forfatterskapet, de er de mest sjangerblandende av alle. Det vi skal gjøre nå er at vi skal rett og slett gå inn litt kort på alle tragediene som Shakespeare skrev. Det er jo her vi finner noen av hans mest berømte skuespill, men vi finner også en god del ukjente. Og etter at vi har gjort denne liksom, lyninnføringen, så roer vi det litt ned, og så dykker vi ned sammen med Per i Macbeth, den blodigeste av den blodigste, nesten. The Scottish Play. Men det vi prøver nå er å gå først gjennom det sånn omtrentlig kronologisk rekkefølge. Men kanskje vi skal si noe litt kort om Shakespeare selv først? Ja, det er jo mange som mener at Shakespeare ikke var Shakespeare, men alt tyder på at han faktisk var det. Vi mener at Shakespeare var Shakespeare. Vi mener det helt klart. Og den Shakespeare vi snakker om, han blir da født i Stratford-upon-Avon i 1564, april. Sønn av en hanskemaker med katolske sympatier. Han går på en god grammar school, men studerer ikke ved universitetet, gifter seg i 1582, får tre barn, og så begir han seg på et eller annet punkt til London for å bli først og fremst skuespiller. Og der begynner han så smått også å skrive skuespill. Og dette er noe av det vi vet noe om, fordi at i 1592 så er det da en av de andre skuespillforfatterne, Robert Greene, som angriper Shakespeare, fordi at han ikke er en universitetsutdannet dramatiker, sånn som de andre er. Dette er universitetsutdannede menn som kommer til London, blir arbeidsledige og forsøker å gjøre seg bemerket ved å skrive enten litteratur eller skuespill. Og særlig det å skrive skuespill, det er egentlig litt odiøst, sånn at man forsøker å gjøre det så fint som mulig. Og så kommer han der skuespilleren da. Og så begynner han å skrive stykker, og så tror han at han kan gjøre det like godt som alle andre, og pynter seg med lånte fjær, og da blir han kalt en upstart crow. Så vi har et litt sånn snapshot av Shakespeare på vei opp i systemet, som en slags trussel. Da. Men det som skjer er at rett etter 1592 så blir jo alle teaterne blir stengt på grunn av ikke covid-19, men pesten. Og de forblir da stengt fram til januar 1594. Og i mellomtiden der så skriver han da to langdikt som han blir ganske berømt for. Venus and Adonis og The Rape of Lucrece. Og når teaterne åpner igjen da, sånn i rundt mai 1594, så går han inn i et slags fellesskap med en teatergruppe som heter Lord Chamberlain's Men. Der han er deleier, skuespiller og manusforfatter. Og det gjør at han er i en helt unik situasjon til å jobbe konsentrert med skuespillere, skrive for disse skuespillerne, og ikke minst fordi at Lord Chamberlains rolle var å skaffe underholdning for dronningen. Så de har på en måte direkte kanal inn til å spille for dronningen. Så det er noe av det som gjør at Shakespeare får den posisjonen, for det er ingen andre som skriver på den tiden som også er deleiere i selskapet som de skriver for. Det er mer frilansarbeid. Og så skriver han jo ikke minst for å underholde. Ja, altså det var det vi snakket om i sted, ikke sant? At dette her er en folkelig tradisjon som i utgangspunktet er bygget på improvisasjon, humor, folkelig underholdning. Men så fra og med da denne generasjonen som oppstår som på slutten av 1580-tallet, så forsøker man å gjøre det å skrive for teatret til noe litt finere. Og Shakespeare er selvsagt en del av det, men det er ikke noe forsøk på å heve seg over underholdningen. Og som deleier så er han jo også kommersielt ansvarlig for selskapet sitt, ikke sant? Og det Shakespeare viser gjennom karrieren er at han har en enestående teft for å finne ut hva er det som fungerer her og nå.
Og da viser seg jo ganske tidlig, hvis vi nå prøver å begynne å gå litt gjennom denne produksjonen fra A til Å. Og da begynner vi med de tidlige tragediene, og det er det ikke så veldig mange av. Egentlig bare to som jeg kan kalle tidlige tragedier. Det er to veldig ulike stykker. Det ene av dem er Romeo og Julie. Det er fra ca. 1595, og da kjenner vi de fleste til. Det er Romeo Montagu som forelsker seg i Julie Capulet fra to opposing families, og de prøver å få hverandre, og de roter det til, og begge dør til slutt. Ja. Men før da, så skrev Shakespeare en tragedie som heter Titus Andronicus. Det skjer at den ikke blir spilt lenger, men den er jo atskillig mindre spilt enn Romeo og Julie. Og den er også av et helt annet støpning, og nå skal ikke vi bruke all for masse tid på detaljerte handlingsresumé i denne samtalen. Men akkurat på Titus Andronicus så skal vi koste oss på en kjapp recap av handlingen. Har du lest den, Per? Ja, det er en fest å lese. Den romerske generalen Titus Andronicus kommer hjem fra krigen sammen med sine tre gjenlevende sønner og fem krigsfanger. Det er godtatt dronningen Tamora, hennes tre sønner, som jeg ikke husker navnet på sånn fot, men hennes tre sønner, og den hemmelige æriske elskeren hennes, Aron. Titus drep den eldste sønnen til Tamora som en offerhandling, og de gjenlevende sønnene og Tamora sverger da hevn. Titus har møtes så med brødrene Saturnius og Bassianus, som begge har lyst til å bli keiser av Roma. Titus han støtter Saturnius sitt kandidatur, og så tilbyr han Saturnius å gifte seg med dotteren sin Lavinia. Men Lavinia hun er allerede forlovet med Bassianus, så hun får hjelp av brødrene sine til å flykte, nok ser Titus så sint at han dreper en av sønnene sine. Men Saturnius, han tek det her på strek arm, han sier «Jeg kan like gjerne gifte meg med godterdronningen Tamora». Og dermed så er vi kommet til slutten av første akt. Etter dette så tek jo handlingen seg virkelig opp, og nå må vi liksom ta det virkelig kort i trekk. De to godtersønnene voldtek Lavinia og kappe av henne henne og tunga. Titus blir senere lurt og kapper av seg sin egen hånd, og som hevn så dreper han godtersønnene, baker de inn i en pai og serverer paien til Tamora før han dreper Tamora. Så dreper han dotteren Lavinia i et æresdrap. Keiser Saturnus dreper så Titus før Saturnus blir drept av Titus, og da står og så blir Saturnus drept av de to gjenlevende sønnene til Titus, og de tek over hersker liksom keisertronen av Roma. Ja. Puh. Det er sånn, såpass, ja. Det skjer så mye voldelig og blodig og forferdelig det stykket, at du, det her, ja. Jeg har sett liksom, ulike forsøk på liksom, branda Shakespeare skuespill, sånn her Shakespeare's Game of Thrones, men det er jo dette som er det mest Game of Thrones Shakespeare blir. Bortsett fra at noen mister hodet i hver scene, eller en hånd. Noe av det som er veldig spennende da, med Titus Andronicus, er at det er et stykke fra før Shakespeare blir med i Lord Chamberlain's Men, det vet vi fordi at vi har en tidlig titelside som forteller at den har vært innom Lord Strange's Men, Sussex's Men og Pembroke's Men. Sånn at det dette gir oss er et bilde av teaterlivet rundt 1590 omtrent. Og det vi også ser her, det er at Shakespeare, det er Shakespeare og hans medforfatter George Peele gjør, det er at de oppfører seg sånn som man skal oppføre seg innenfor det engelske repertoarsystemet, fordi at de har et repertoarsystem som gjør at man er mindre opptatt av hvem som har skrevet stykket enn av skuespillertruppen som spiller det, som har en type program som identifiserer dem. Men samtidig så er det da rivalisering mellom de ulike kompaniene, som hvis de ser at noe fungerer veldig bra i et annet repertoar, så må de også ha et lignende stykke som kan trekke publikum, sånn at ikke de får da monopol på voldelige stykker, for eksempel. Det er litt Marvel-komiks. Det er litt sånn Marvel-DC, nemlig. Så det Peele og Shakespeare gjør her, da, det er at de forsøker å overgå de blodige amoralske tragediene til Christopher Marlowe, som spilles for The Admiral's Men. Det er veldig tydelig. Og det er bare at de skrur liksom blodspruten opp til 11. Det er veldig mye som skjer, og det var fryktelig populært. Vi har faktisk en nedtegnelse fra 1594, hvor Titus
Andronicus spilles sammen med et tidlig Hamlet-stykke på et av teatrene til impresarioen Henslow. Og vi ser at det har vært veldig populært, og det kommer også ut i mange tidlige bokutgaver. Så det vi liksom ser ned på, det var the shit i rundt 1590. Så samtidig så det er jo litt umodent. det er vanskelig, det er vanskelig å la være å tenke at dette er en umoden mann som prøver ut hvor mye blod han kan fylle scenen med. Mm. Samtidig så er det en litt mer alvorlig undertone der også. Det ser vi gang på gang i Shakespeares karriere, sånn så går han da til romersk historie, for eksempel, når han skal sette opp noe som er litt for betent til at han kan snakke om det i engelsk sammenheng. Mm. Og det vi ser her er jo et rom, altså Titus er en fiktiv general, men vi ser Romerriket som bukker under der rett før republikken går under. At man forestiller seg at dette her skjer, hvor alle blir vendt mot hverandre, dreper hverandre, voldtar hverandre, og så videre. Vi har Bartolomeus-natten på Frankrike, bare kort tid før, der katolikkene har drept hugenottene i gatene, og så videre. Så det er en slags sånn reaksjon på en utrygg samtid, en advarsel mot en borgerkrig også i England, er det lett å tenke seg. Mm. Så er det også et stykke som har blitt, i stor grad har blitt, det var lenge undersett, og så har det i større grad blitt litt rehabilitert i nyere tid, blant annet av liksom virkelig gode tolking av det da. Mm, absolutt. Men Romeo og Julia er jo på en måte, der har ingen, har ikke trengt, altså, da er jo blitt stående på en helt annen måte. Absolutt. Der trenger vi ikke å forklare hva Shakespeare holder på med. Ja. Romeo og Julie er jo fortsatt det voldelige, men det har jo det ligner jo mye mer på en komedie. Det er et mye lystigere stykke på alle måter, selv om det er egentlig bare slutten som er trist, og den slutten kunne jo egentlig veldig fort blitt unngått. Det er bare at timingen til Romeo og Julie skjer seg fullstendig, sånn at de liksom råker inn i den her triste slutten i stedet for den komiske slutten. Det er veldig interessant, fordi at når vi ser på Titus da, og så ser vi på alle de andre tingene Shakespeare skrev i samme periode, så ser vi at nesten alt han skrev som var ordentlig vellykket. Det han skrev mest av var jo komedier, og delvis historiespill, men det er komediene, det er det han får til først. Og så får han ikke helt til disse tragediene. Altså selv Titus Andronicus, det er blodigere enn Marlowe, men det er ikke så gøy som Marlowe. Og noe av det han gjør da med Romeo og Julia er at han lager på en måte et komedieplott, og så gir han det en unhappy ending, og så blir det en tragedie. Så får han inn det lyriske. Noe av det som er veldig spesielt i Romeo og Julia er jo at Julie, det er ingen som har skrevet sånne kvinne- eller jenteroller for teatret før. Og det kan tyde på nettopp det at vi ser at Shakespeare som deleier i Lord Chamberlains menn, med tilgang til skuespillere, og så ser hva de er i stand til å få til, og skriver da for disse unge gutteskuespillerne, som man ikke skulle tro at hadde noe stort spenn, men ser at det har de, at det går an å skrive gode roller for gutteskuespillere som skal spille unge jenter som forelsker seg. Og så det er en slags fortrolighet i måten han skriver særlig Julie på, som er overlegen Romeo på de fleste måter, sånn mentalt i hvert fall, kan han få inntrykk av, som gjør at dette peker seg ut. Det blir fryktelig populært, men så er det litt rart, han skriver jo ikke flere sånne tragedier. Nei, hvis vi nå beveger oss på en måte neste bolk, hvis vi kaller det da, så er neste tragedie, det er Julius Cæsar. Dette er jo dette berømte stykket om Julius Cæsar. Samtidig så blir Julius Cæsar, han blir jo da drept midtvegs i stykket. Og i sentrum står dette spørsmålet om det var riktig å Brutus og drepe herskeren av Roma, eller ikke. Og kanskje den mest berømte scenen i dette skuespillet er vel den talen der Marcus Antonius vender folket mot Brutus. Altså folket var egentlig sympatisk med Brutus sin sak. Mm. Og så i en sånn fantastisk retorisk øvelse så snur Marcus Antonius stemningen. Men dette her er jo da i årene, dette Julius Caesar er fra 1599 cirka. The Globe ble akkurat bygd. Altså Shakespeares teater, og så er det også den siste liksom, perioden av Elisabeth I's regjeringstid. Ja. Alle disse tingene tror jeg spiller inn.
Han skriver jo, som sagt, ikke så mange tragedier i den perioden. Han skriver komedier, og han skriver historiespill som handler om, om den engelske historien, som er en måte å diskutere overgang fra en styr, en regent, til en annen, ikke sant? Men det er ting han ikke kan touche i historiespillene. Og her kommer det poenget fra Titus Andronicus, at da går han til Roma. Og Julius Caesar er jo da det ene stykket der en regent blir drept på scenen. Og gjøre det i 1599, når Elisabeth begynner å bli gammel, snart skal dø, det vet vi, men vi vet ikke hvem som kommer til å overta. Det er stor usikkerhet i riket, og det er stor usikkerhet for Shakespeare og kompani også. Overgangen til The Globe er jo ikke uten problemer, den heller. Altså, det er faren til stjerneskuespiller Richard Burbridge som eier da, det teatret de har vært på, The Theater, men han eier bare teatret, ikke tomta. Så når han dør, så løper også leieavtalen ut, og så står de der da uten et teater. Men det de gjør er at de da stjeler med seg alle bygningsmaterialene og bærer dem over elva og bygger opp The Globe og fra bunnen av. Samtidig så er det også da, fordi at Elisabeth holder på å dø, så er det en ganske sånn repressiv holdning i riket. Det er blant annet et skuespill som heter The Isle of Dogs, som er satirisk, for satiren blomstrer i utrygge tider, og som fører til da at myndighetene slår ned på det og setter da blant annet Ben Jonson i fengsel. Thomas Nash, som også er med på å skrive det, må flykte. Skuespilleren blir satt i fengsel. Så det er mye snakk om ytringsfrihet begynner å komme inn i Shakespeares skuespill. Og man vet ikke helt hva som skjer, hvor man skal gå, hva man skal forsvare. Og i Julius Caesar så har du jo denne scenen med Cinna, poeten Cinna, som blir drept av folkemengden fordi de tror han er en av konspiratørene som også heter Cinna. Og det er nok en kommentar til denne usikre ytringsfrihetssatiriske situasjonen. Men da så følger etter Julius Caesar, det er jo igjen et litt mindre spilstyrke. Trollets Ekressi da. 1601, cirka. Og da handler om Trollus, som elsker Ekressi da. Ekressi da vil ha Trollus. Onken til Ekressi da, Pandaros, han går imellom og blir en liksom ganske ubehagelig, creepy mellommann. Og så bestemmer grekerne, eller nei, trojanerne bestemmer seg for å bytte Ekressi da som krigsfange, og så rakner alt. Ja. Fordi at trojanerne har en viktig krige for grekerne som... Nei, grekerne har en viktig krige for trojanerne. Mm. Og så finner de ut at hvis de gir bort Ekressi da, så skal de få tilbake ham. Mm. For det er en av grekerne som gjerne vil ha henne som kone. Dette er jo ikke... Hverken Trollis og Ekressi dør på slutten, og derfor, da blir ofte plassert blant problemstykkene. De såkalte problemstykkene, heller enn blant tragediene. Mm. Men det er jo utrolig mørkt. Det har noen veldig morsomme beskrivelser av de greske heltene, Odysseus og Achilles og Ajax, som liksom en gjeng sånn kranglevorne... Døgenikter. Kjøtthåret. Altså, de er så dumme, og ja. De er så late, og de er så kyniske. Ja. Så det er veldig langt fra den opphøyde homerske skildringen. Da. Det er et stykke som fullstendig bryter ned alle forestillinger om krigens... Det noble ved krigen, det edle ved krigen. Altså, det er veldig tydelig der, fordi at det er en scene der da, altså, alle vet at Achilles streper Hector til slutt i Trojanekrigen. Men her sånn er det Hector driver og har gitt opp og driver og tar av seg rustningen og sånn, så kommer Achilles med en gjeng guns, og så sier Hector, ja, her har dere meg. Og så sier Achilles, ja, drep ham, gutter! Og så bare løper de bort, og så dreper de ham. Og så det er ikke engang Achilles selv. Det er veldig uverdig. Alt er fullstendig uverdig i dette stykket. Og dette er, det er på en måte, det er så langt Shakespeare går inn i denne satiren, da, fra denne desillusjonerte tiden der man ikke vet hva som går. Så er det nok også en kommentar til krigen mot Irland, som da var på et bunnpunkt, den var til 9 år, her er vi sånn midt inne i et sted, Essex skulle ordne opp, tuller det til for seg selv, alt går galt. Så det er ingen tro på fremtiden eller på England, kan du si, i dette stykket som tilsynelatende da handler om trojanerne. Men fortsatt måtte, litt inn i den måtte, andre fasen, midtperioden til Shakespeare sin tragedie, men så kommer jo da, det er i denne perioden at kanskje selve giganten kommer, Hamlet. Prinsen av Danmark, som forsøker å finne ut om han skal hevne seg på onkelen sin. Som han er blitt fortalt at var den som drap faren hans, kongen, før han gifte seg med mor hans, dronninge. Mm.
Ja. Og ja, hva kan en si om Hamlet som ikke er blitt sagt før? Jeg tror at noe av det som er veldig interessant med Hamlet er at det er et stykke som blir funnet opp stadig vekk. Det finnes referanser til et Hamlet-stykke som vi ikke vet om Shakespeare skrev i 1589. Det dukker opp da i Henslows papirer i 1594 ved siden av Titus Andronicus. Og så blir det da skrevet på nytt eller revidert av Shakespeare sånn nærmere 1600. Og så har vi en utgave fra 1603 som kanskje reflekterer hvordan det så ut på 1600-tallet, som er veldig altså rundt 1600, som er veldig annerledes enn den teksten vi vanligvis leser. Og så har vi da den som vi vanligvis bruker, som kommer ut i 1604, som kanskje reflekterer hvordan det ble spilt da James kom til makten i 1603. Og så har vi enda en versjon som kommer i folieutgaven, som kanskje gjenspeiler hvordan det ble spilt rundt 1608. Og ingen av disse overlapper helt. De er forskjellige. Så det interessante med Hamlet da, er at Hamlet er jo en skikkelse som hele tiden, det virker som om han også gjenoppfinner seg selv litt fra scene til scene. Han blir en annen hele tiden gjennom stykket, blant annet fordi at han snakker med seg selv. Men når dette stykket blir spilt så ofte, så er det kanskje fordi at det er et stykke som må finnes opp av enhver generasjon, eller hvert år, eller hvert tiår, eller hva som helst. Hva tenker du om det, Per? Jeg tror det stemmer, og man husker Harold Bloom sier at Hamlet er en karakter som er større enn sitt stykke. Ja. Altså, det er jo en sånn populærkulturell figur som symboliserer noe som er så vesentlig for vestlig kultur og tenking, og fremveksten av subjektivitet, og you know, alle har befattet seg med ham fra malere til Freud, ikke sant? Så det ligger så i vår kultur og vårt tankesett, den her fremveksten av menneske. Så det er klart at det trigger jo fryktelig mange kunstnere, scenekunstnere og skuespillere til å bryne seg på, da. Og nettopp at det er et så likt stykke som finnes i forskjellige, ja, versjoner er vel å dra det litt langt, men at den bevegelsen reflekterer praksis, det er jeg veldig glad for at du tar opp, fordi det er en såpass viktig, på en måte, forståelse av hvordan scenekunst blir skapt i praksis. Der og da på gulvet, at det vil måtte preges av de menneskene som fortolker det, og av den tiden det fortolkes i, og av skuespillerne som går inn og fyller de rollene. Da. Mm. Og du satt jo da opp Hamlet på det norske i 2014, med Marie Blokhus i rollen som Hamlet. Var det preget av en utveksling mellom deg og skuespiller i den? Det var selvfølgelig preget av en forståelse av karakteren som jeg mente Marie hadde veldig tilgang til, da. Og at litt hvordan jeg forsto Hamlet som en ung person, ganske i sine, på en måte, formative år, og at Marie kunne bringe ut denne energien hvor ikke alt er helt falt på plass, og hvor som setter Hamlet i en posisjon hvor han kan handle på en plausibel måte innenfor de gitte omstendighetene der, som løste noen av liksom gåtene for meg med approachen. Så handler det ikke så veldig mye om kjønn egentlig, men litt om mennesketype og om, på en måte, den volatiliteten og ungdommeligheten som jeg synes at Marie, ved å ta på seg denne store hettegenseren, på en måte, fant den rastløse ungdommen, ikke den, på en måte, litt sånn skjeggete unge filosofistudenten fra Wittenberg. Mm. Og Hamlet er jo en av de rollene som har en ganske lang tradisjon med kvinnelige skuespillere. Absolutt. Sara Bernhard var jo en av dem, det var jo hennes stjernerolle. Det er også en fin historie å være med å sitere. Mm. Shakespeare gjør jo det gjennomgående også, han finner jo sin regissett og plott hos andre, og er en sånn, som du sier, en mongrel art. Det er en kunstform som jeg trekkes mot, og hybriden mellom de forskjellige formene, og ikke bare språklig, men også spillestilene han åpner opp for, som spenner fra helt tilbake til det klassiske arkaiske, og peker frem mot noe veldig moderne, episk, brechtiansk, altså postmoderne også. Alt ligger på en måte latent i Shakespeare. Det er så mye å pakke ut, og så kan være med å føre deg nedover forskjellige retninger når du leter i materialet på gulvet. Men nærmer oss slutten av tragediebunko, men det som kommer etter Hamlet er Otello. Og Otello er jo et av de mest berømte stykkene om maureren Otello, som ble lurt til å tro at kona hans Desdemona er utro. Det er den demoniske Iago som går inn. Og dette er jo, altså, dette er jo et stykke som mange kanskje kjenner, i alle fall over Flatus, men det er jo et krevende stykke på flere måter. Men
det stykket så starter med en Otello som på en måte går på tvers av ganske mange fordommer både enn i dag og på Elisabeths tid hadde mot mørkhudede menn. Og så glir det jo over til at han blir på slutten av stykket et sjalu monster. Så dette er jo et sånn klassisk eksempel på Shakespeare, så du kan takast til inntekt for veldig ulike verdenssyn. Det kan spilles både som et stykke som ja, bekrefter at mørke menn ikke må gifte seg med hvite dame, rett og slett. Det var et favorittstykke blant mange enn rasist. Særlig i sørstaten i USA, sånn rundt borgerkrigen. Det var virkelig et paradegrein. Ikke sant? Kan det også, men det er også et stykke som kan vise hvor utsatt posisjonen en står i som outsider, når en på en måte blir tentet inn i det gode selskap, og hvor lett det er å miste den posisjonen. Og det er vel noe det er viktig å ha en bevissthet rundt, da. At en fin belegg for begge disse tolkingene i stykket. Det er jo noe av det vanskeligste med Otello er faktisk å skjønne akkurat når det ble skrevet. Fordi at Hamlet da, er et sånt erke-elisabetansk stykke, fordi at hovedkonflikten der er en generasjonskonflikt. Det er snakk om hvem skal styre, hvem skal boke under, og så videre. Men det er også et stykke som handler om meg mot verden. Ikke sant? Og gamle Hamlet spøkelse som er slags, kommer der og er foreldregenerasjon. Du gjør sånn som dette her, gutten min. Og så sier unge Hamlet, jeg vet ikke hva jeg vil gjøre. Men i Otello da, så er vi et helt annet sted. Fordi at generasjonskonflikten er bare til sted som en sånn komisk greie. Foreldrene til, eller faren til Desdemona, vil ikke at hun skal gifte seg med en svart mann. Ikke sant? Mm. Men det er et komisk plott, da. Ikke et tragisk plott. Og det er et sånn kammerspill nesten. Det slutter jo også i soverommet. Og det er utrolig sånn hjerteskjærende og vondt. Det er kanskje et av de aller vondeste stykkene til Shakespeare. Når Otello, da, etter at han har blitt drevet inn i sjalusien av Iago, som gjør dette nærmest for moro skyld, sier at han skal put out the light and then put out the light, så er det så forferdelig vondt, fordi at du føler hele tiden at der Hamlet da, er en sånn intellektuell figur som skjønner mye mer enn alle andre, men som også skjønner at uansett hva han gjør, så kommer han til å tape, og da kan han like gjerne gjøre delene. Så Otello står hele tiden på nippet da, til du føler at han burde klare å skjønne det, men han skjønner det ikke. Og det er så vondt å se på at han lar seg manipulere av noen sånne enkle rekvisitter. Et lommetørkle, en overhørt samtale der man må gjette seg til hva som blir sagt, et smil, og så videre. Hvordan disse små detaljene driver ham inn i sjalusien av Iago, som er en slags regissørfigur, nærmest, som regisserer ham inn i sin egen død. Det er, ja. Nå nærmer vi oss toppen av virkelig sånn, toppen av fjellet her. Vi skal ikke bruke lang tid på slutten, men altså King Lear kommer etter Otello. Av mange blir det omtalt om Shakespeares kanskje største kunstneriske prestasjon. Det handler jo da om den gamle kongen som gir på seg kongeriket sitt til sine tre døtre, og ender opp med å gi og forvise den gode dotteren og gi hele stasen til de to onde døtrene, og ender med at han selv blir forvist og kastet ut, bokstavlig talt, i stormen. Samtidig omtrent, eller omtrent samme tid, så er Timon av Aten et veldig mye mindre spilt stykke. Det handler om en rik og raus mann som blir forlatt av alle vennene sine når han ikke har flere penger å gi vekk. Og så ender det opp med at han finner en haug med gull ute i skogen og betaler han sponser et plott for å ødelegge Aten by som hevn. Ja, han betaler også de prostituerte for å spre kjønnssykdommer i Aten. Ja. Og dette er jo da på den tiden nå kommer vi til tronskiftetiden. Ikke sant, Elisabeth, yes. Den første er ferdig som regent, hun er død. Og James den tredje av Skottland er blitt James den første av England. Dette er også en veldig turbulent tid, ikke bare for England, men også for Shakespeare og kompaniet hans. Altså, det er ikke bare Elizabeth som dør, det er også Lord Chamberlain, Henry Carey, han dør omtrent på samme tid, han mister den rollen, så egentlig står de uten noen beskytter.
adelige beskytter. Men så blir de da plutselig likevel utpekt til å være the king's menn. Og med rett til å opptre da ved hoffet og i hele London og England og så videre. Men det som litt interessant at vi vet, det virker som det gikk litt tregt for Shakespeare på den tiden også, fordi at vi vet, det liksom vanskelig å fylle hullene innimellom der, og selv King Lear og Timon, de kommer da først sånn i 1605-06. Vi tror Shakespeare sluttet å spille skuespill på denne tiden her. Vi vet også at han begynte å samarbeide en del med Thomas Middleton, som er en 16 år yngre skuespillforfatter, som har skrevet deler av Timon fra Aten. Men så løsner det på et eller annet tidspunkt. Og det virker som at han tar med seg noe av det turbulente og usikre ved situasjonen inn i disse skuespillene. Og både Timon og King Lear handler på et eller annet grunnleggende nivå om generøsitet og utakknemlighet. Ikke sant? King Lear vil være generøs, dele ut til døtrene, men samtidig så stiller han da disse kravene om at de må opptre for ham og vise sin kjærlighet, og så går alt fullstendig galt fordi at han hører på smigeren og legger ikke merke til. Og Timon, han mister da, er venner med hele byen så lenge han gir dem gaver, men i det øyeblikket han kassa tom, sånn så vender de ham ryggen, og så blir han rasende og sint. Forskjellen da, på disse to skuespillene, bortsett fra at Middleton er med i det ene, at i King Lear sånn, så er det et spørsmål om kongens selvforståelse. Han ser ikke sin egen rolle i det hele tatt. Han må på en måte ut av rollen sin for å få et slags innblikk i hvem han selv er. Og så når han skjønner hvem han selv er, eller ikke skjønner eller bare blir gal, så dør han. Så det er veldig vondt og smertefullt, men du er med i den prosessen til Lear. Likevel, den der hvem er jeg? Hvem er jeg sosialt? Hvem er jeg for meg selv? Hvorfor er folk glad i meg? Og så videre. Det er det som kommer i fokus i den tragedien. Men i Timon så handler det bare om de jævlene som vender Timon ryggen. Ja, det en major chip on his shoulder, mens, ja. Mens Lear har jo den her fantastiske, altså det jo den stormscenen, og så kanskje det mest ja. Liksom, centerpiece i King Lear, der han faktisk oppnår en form for erkjennelse da. Ja, men også i Lear så er det du sitter igjen med den følelsen av at når Lear er ute så har verden har gått under på en måte. Du må bygge alt opp igjen fra bunnen av. Hvordan skal du gjøre det? Og de vet det på en måte de også, at de har vært vitne til en form for storhetstid da. Som det er tilbøyelig eller jeg er tilbøyelig til å tenke at det er uttrykk for en eller annen sånn kulturell nostalgi tilbake til tiden da de trodde at alt kunne skje. Ja. Nå vi cirka 1606. Det det året han skriver Macbeth. Det skal vi har litt mer tid til veldig snart. Men antakelig samme år så skriver han også Antonius og Kleopatra. Det er Shakespeares mest glamourøse par, kan man kanskje si. Det handler om Antonius som er en av herskerne av Romerrike, og Kleopatra som er Egyptiens dronning, og sammen så er de et veldig sexy power couple. Men de politiske realitetene rammer. De ender opp med å måtte gå til krig for sin egen kjærlighet, og da har de ikke helt det som trengs for å seire, og de tek da sitt eget liv på slutten. Og ja, Antonius og Kleopatra, det kan kanskje i dag, er det på en måte lettest, eller kanskje den enkleste måten å relatere det på, den her, de har en veldig sånn berømt offentlig væren i verden. De spiller roller, og det er litt vanskelig å få tak på om de, hvor masse de elsker hverandre, hvor masse elsker de ideen om deg som et par. Litt sånn Kim Kardashian og Kanye West-aktig greia rundt seg. Så ja, jeg tenker at hvis jeg skulle liksom valgt et Shakespeare-stykke og gjort det om til en sånn reality-serie, så ville det vært Antonia og Kleopatra han hadde valgt. Ja, de opptrer hele tiden. Det er det som er kjennetegner dem, er at de opptrer hele tiden, og særlig da når de er sammen. Men de opptrer for seg selv, de opptrer for hverandre, de opptrer på en måte for verden. De har en sånn veldig sånn offentlig side. De er aldri sjelden alene. De har et entourage, ikke sant? Ja, de har entourage sitt. Mm. Og når Antonius dør, da, så mister jo Kleopatra favorittpublikummet sitt, kan du si. Og da kommer hun virkelig inn i sin rett. Ja, og da kommer hun inn i sin rett. Nemlig. Ja. Fordi at Octavian, som da den romerske keiseren, han er jo en kald fisk. Han er ikke noe godt publikum for henne. Samtidig så er det noe rart, da, for nettopp i det der performative, sånn, så blir også Kleopatra kanskje det kjærligste kvinneportrettet
vi finner hos Shakespeare. Det voksen kjærlighet. Det en kvinne som vant til å stå på scenen, kan du si. Og den patosen hennes liksom knyttet til hennes selvfølelse på en underlig måte, som kan bli veldig sterkt og godt teater. Det fantastisk, Kalle. Ja. Men hun på en måte den sexy egypteren, eller det en grov vinkling, men romerne på en måte... Det er akkurat det, for romerne ser jo henne som en kjip hore. Men vi ser henne ikke som det, og Antonius ser henne ikke som det. Men kjipe romerne i hvert fall kjipe, og det de også i Coriolanus, den siste tragedien i Munko. Det kanskje ikke Shakespeares minst likte stykke, i alle fall minst likte hovedkarakter, og der jo konkurransen ganske skarp. Vi skal jo snakke om Macbeth etterpå. Coriolanus skrev i 1908, det handler om... 1608. 1608, takk. Det handler om en romersk general som har vunnet ærekrigen, vært overtalt til at det neste steget for han er å søke politisk makt. Problemet er... Folket har akkurat fått politisk gjennomslag i senatet, og Coriolanus han hater vanlige folk, og han nekter å skjule det. Og da er på en måte krukset i stykket. Det ender med at han blir drevet ut fra Roma og henter en hær som kan hjelpe han å ta hevn, men han blir også stoppet av mor si, så ber han om å vise nåde, og når han da bestemmer seg for å vise nåde, så blir han drept for forræderi. Så det er blik. Ja, det er veldig mørkt, og det som litt interessant da, jo at Coriolanus nesten en sånn anti-Kleopatra, fordi at det Coriolanus absolutt ikke vil gjøre, det å opptre for folket. Fordi at det sånn, man må vise frem arvene sine, det fikk jeg der, og det fikk jeg der, og sånne ting, og det nekter han å gjøre, det bare opptre. Ikke det hele tatt, han en self-made man. Hans verdi knyttet til hvem man for seg selv, og ikke hvem man utad for folket. Så han nekter å inngå noen form for kompromiss. Og i det øyeblikket han gjør det, så går han da under. Og her det også en sånn tilsvarende scene som i den fra Troilus og Cressy, da, hvor han da, fordi at han slår seg da sammen med Romas fiender for å gå mot det, man får liksom aksept der, så skal de marsjere mot Roma, og så kommer da moren hans og overtaler ham til å vende om, og så kommer da hans nye venner og dreper ham. Og da det også sånn at det bare en masse folk som løper og river ham i stykker, og Eufidius, som han da har inngått allianse med, han stiller seg da opp og like til Coriolanus i siste scene der. Og her er det kanskje du finner et av de Shakespeare-sitatene som er enklest å sitere. Kill, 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 kill. Nemlig. Dette var faktisk T.S. Eliots favorittstykke, må sies. Han hatet Hamlet, men elsket Coriolanus. Han om da. Men du, nå vi kommet frem til den blodige rosine i den enda mer blodige pølsa. Macbeth. Blodpølse. Ja, blodpølse. Macbeth ble jo sagt, da skrev vi i 1606 cirka. Og det handler om den skotske generalens Macbeths vekst og fall. Den var skrevet rett etter at England selv hadde fått en skotsk konge. Og liksom, stykket åpner med tre hekser som avtaler oppsøker Macbeth etter en kamp. Og i neste scene så ser du kongen som får rapport fra en såret soldat om at Macbeth har opptrådd veldig heltemodig i en kamp. Og han blir forfremmet til The Thane of Cawdor. Og så i tredje scene så møter vi Macbeth og Banquo, hans likemann. Og de møter de tre heksene, så forteller han, Macbeth, du skal bli konge, Banquo, du skal bli far, eller stamfar til konga. Og det tre ganske korte scener, men det veldig mye en som regissør må bestemme seg for. Hva skjer i disse scenene? Vi starter med deg, Per, du satt opp Macbeth på det norske i 2016. 17-18, ja. Nei, altså, det jo på en måte... Hele konsepsjonen din står jo og faller litt på hvordan du leser eller forstår disse heksene, da, og denne profesien. Og det, når man setter opp Shakespeare, så forholder man seg også til en sånn ekstremt rik fortolkningshistorie, og ikke minst sekundærlitteratur, så det bare å begrave seg ned. Men så må man lytte innover og tenke, ok, hvordan tolker jeg eller forstår jeg disse karakterene og deres beveggrunner? Så... Jeg prøver alltid å lytte meg inn til, altså i den grad jeg mener dette stykket fortjener å bli spilt nå, så det fordi det har en overføringsverdi, litt sånn som Shakespeare egentlig holder på med. Han snakker om
contemporary events i England, men legger det til Roma. Eller legger det til Danmark for mange, mange hundre år siden, ikke sant? Også Shakespeare. Så den avstanden, den har alltid vært et veldig sånn produktivt spenn å arbeide med for teatret, ikke sant? Vi sier noe om vår tid, selvfølgelig vi, og parabler og analogier og metaforer, men det er klart at etter psykoanalysen og etter alt dette her, så har vi større muligheter for hvordan vi forstår karakterene eller figurene. Så i vår tolkning så la jeg ganske mye vekt på dette traume som ligger forut for stykket, hvor jeg skjerper en lesning av stykket, hvor paret Macbeth har mistet et barn, redusert for meg til den enkle setningen, den ultimate tap av kontroll, og det er ikke noe bevis for at de kan få et nytt barn, redusert av meg til påstanden fremtiden er død, de vil aldri ha noe fremtid, ergo de må grafse til seg alt det de kan, og forløse seg selv som både par, og som ambisjoner, og som individ, her og nå på jorden, ikke sant? Fordi billedlig sett er etterlivet og fremtiden nektet dem. Mm. Og dette blir også sagt i profesien ved at nettopp Banquo, fremtiden ligger åpen for ham, og han vil avle en kongerekke som også vil føre frem til James, da, som er etterkommer av flere annet, liksom. Så i alle disse små nikkene, men for meg ble da heksene tolket som gestaltninger av en prosess som allerede var i gang i Macbeth sitt indre, et sånt et traume eller et begjær som er lagt lokk på, som bobler opp, hvor disse heksene på en måte bare møter deg med det du på en måte, det du ønsker, og, eller det du må på en måte bearbeide, eller setter i gang prosesser i deg, som allerede er der, som ligger latent, ikke sant? Og dette er jo vanlig i tragedien, selvsagt, at det er en tragic flaw som ligger latent, men som må få et puff, enten av en divine intervention, eller noe som er mer mørkt og skummelt, sånn som i dette stykket, da. Men for det du nettopp ikke vet i Macbeth er jo, liksom, du møter heksene med en gang, og det er helt åpent for tolkning om de er om de faktisk ser fremtiden, om de bare er der for å kødde med Macbeth, eller på en måte å sette planter noe i hovedet på han som kommer til å ødelegge for han. Eller det er jo også da, ikke uvanlig å tolke det som posisjoner av Macbeths indre ønske og ambisjoner som han ikke på en måte, har våget. Da, ikke sant. Og vi letter mer i den siste kategorien, at det er de er projeksjoner, altså de er jo på en måte supernatural figurer som selvfølgelig finnes i mange av tragediene, men som i det de møter denne personen som de skal påvirke, antar en form, litt sånn shapeshifters, som er i kontakt med noe de ser i dette mennesket. Og for ham blir det da det som gir ham en mulighet, han øyner en sjanse for å rehabilitere seg selv og sin kone, seg selv som mann, dem som ektepar, og bli fruktbare gjennom å bli foreldre til folket. Og det er litt ironisk at han sier til, når han fjesker litt for kong Duncan, når han allerede frykter at han kanskje kommer til å gå ned den veien som vil føre til at han selv blir konge, eller må gripe makten ved å fjerne Duncan, så sier han, ja, den lojalitet vi skylder deg, Duncan, er som, vi undersåtter, er som barn. Mm. Barnet, vi er dine undersåtter, så det er hele tiden den metaforikken som går rundt. Hva er det vi... Hva er denne rollen han ønsker å spille? Hva er denne rollen de mistet som foreldre? Og så er det alt dette med, selvfølgelig, æreskodeksen. Han føler vel seg også forbigått på et eller annet vis. Når Malcolm, denne ene sønnen til Duncan, blir forfremmet til den som skal arve tronen, for det var ikke noe automatikk i det samfunnet at det var førstefødte sønn som skulle arve tronen, så skulle være noen som viste seg verdig, og alle beskrivelsene av Macbeth inntil det tidspunktet gir ham kanskje muligheten til å tro at han kan bli vurdert. Så føler han seg kanskje da forbigått der, og det setter ham også i stand til å begynne å vurdere disse tankene, og Macbeths tragedie er at han på en måte blir fanget av sin egen på en måte forestillingsevne. Og det er den der teatraliteten og dette rollespillet som er så utrolig til stede i de fleste Shakespeare-stykker, hvor mennesker i fremskutte posisjoner i stykkene reflekterer over nettopp den i det Janus-ansiktet, disse to teatermaskene, hva det vil si å være et menneske, og hvordan forstår man det gjennom handling også, og problematiseringen av handling versus på en måte
den tenkte konsekvensen av en handling som sjelden blir som du trodde. Og Macbeth handler også veldig mye om akkurat det. At selv om du kan tenke deg å overskue konsekvensen av dine handlinger, så får du uante konsekvenser for deg. Din psyke, i min lesning av Macbeth, så blir han da litt sånn som du var inne på en fin måte, dette her med å bli fremmedgjort for seg selv, for sitt samfunn, men også for i sin relasjon da. Så i stedet for at det er noen som kan knytte dem sammen og gi dem en ny mening og et nytt prosjekt, så degenererer det og glipper totalt ut av deres kontroll. Men allikevel så klarer vi da å mobilisere en slags sympati, eller medynk, eller gys, for de valgene han tar, fordi han problematiserer dette underveis, og frykter det, men klarer på en måte nesten sånn, på sånn compulsive vis, klarer ikke å la være å falle i sine egne feller, eller det han på en måte kan annamme, men ikke helt overskue de psykofysiske konsekvensene av de handlingene han gjennomfører. Da. Mm. Og han er vant til å drepe, og dette er en tid som er vant til å se mord og grusomheter og forferdelige ting, men det skjer innenfor, på en måte, innenfor kontekster hvor det å drepe på slaktefeltet, og det starter jo med et fantastisk bilde i dette stykket, en beskrivelse som jeg mener også er sentral for stykket. Det starter jo med at en beskrivelse av hvordan Macbeth ikke viser nåde mot en av disse opprørerne, men splitter han fra navlen og skjærer av hodet og holder frem dette hodet, avkappede hodet av denne svikeren i triumf. Og hva skjer på slutten av stykket? Jo, Macduff, hevneren, kommer bæren inn på scenen med Macbeths avkappede hode. Mm. Og for en mann som er fanget av på en måte, konsekvensene av sine handlinger og umuligheten av å slå seg til ro med det, så er det på en måte kanskje den eneste veien det kan gå, at den prosessen, den der kannibaliseringen av egen syke og traume kan bare slutte ved at hodet skilles fra kroppen. Mm. Og denne bevegelsen, denne sykliske bevegelsen og dette bildet er utrolig en fin metafor for å ramme inn et stykke da, som handler veldig om dette, og som også hele tiden jobber med dette, den dualiteten mellom natur og naturen i ubalanse, drap av en konge på urettvist vil sette hele verden i ubalanse, og det vil føre din sjel til helvete, eller fordømme deg til evig pinsler. Og åpner opp disse rommene for også dette overnaturlige, men som like gjerne kan fortolkes som et sånt skummelt sånn godnatta-eventyr mareritt for voksne. Da. Altså, det er et marerittaktig drømmespill også i denne tilstanden mellom søvn og våkenhet, og mellom rasjonalitet og de irrasjonelle drifter og ubearbeidede traumene som ikke lar seg kontrollere i psyken. Så, du omtaler det. Det var noen av de hovedbildene vi jobbet med i vår tolkning av stykket. Og du snakker jo om da, på en måte, altså, hvis vi ser på skuespillet, så er det jo det som skjer etter at det første Macbeth gjør, omtrent etter at han får høre denne spådommen, er jo å skrive hjem til kona si. Mm. Lady Macbeth, som er jo på en måte helt en nøkkelfigur å tolke. Og det er jo ofte blitt sagt at det er jo det mest vellykka ekteskapet i hele Shakespeare sin produksjon, det er jo Macbeth og Lady Macbeth. De har et felles prosjekt. og hun er jo den som, når hun mottek brevet, så reagerer hun øyeblikkelig om at det blir hennes rolle å stive opp Macbeth, sånn at han faktisk skal kunne gjennomføre dette prosjektet. For hun mener han er egentlig too full of the milk of human kindness. Mm. Ikke sant? At hun ser at han er litt mjuk, ja. Så han trenger hun til å stive opp. Og da tolker Lady Macbeth, og hennes beveggrunner er jo heller ikke en... Altså, det er jo noe jeg må ta veldig aktivt stilling til som regissør. Ja. Hun kan jo være åpen om å lese det, men du som regissør må jo faktisk... Du må jo på en måte velge en tolkning. Ja, og jeg synes det mest spennende med inngangen til vår fortolkning av hvorfor hun handler som hun gjør, er jo nettopp det Macbeth ikke skriver i dette brevet. Som på en måte ble veldig førende for hvordan jeg leser det, at han nettopp utlater å fortelle om den del 2 av profesien. Litt sånn conveniently. Sier at jeg er spådd å bli konge, og det betyr at du kan begynne å se for deg denne storheten. Jeg kan ikke nekte å si deg det, for dette involverer også deg. By the way, kompis Banquo, som har lik status som meg, han ble spådd å bli far til veldig mange konger, så dette prosjektet vil ikke vare evig, så vi vil ikke kunne få barn, så dette betyr... Altså, alt det der sier han ikke. Mm. Og
i den på en måte i det rommet altså Lady Macbeth agerer vel på sett og vis adekvat utifra den informasjonen hun har, men hun har ikke hele bildet. Det mener jeg et slags klu til hele greia, var at han ønsker at han kjenner henne, han kjenner at hun kjenner han. Så den der innfløkte greia, hvor at han vet at hvis han utlater den informasjonen, så vil hun gi ham den. Han vet at hun vil være den sporen i siden hans, som vil gi ham motet til å ta det han tror hun forventer av ham. Fordi det løper en linje gjennom dette stykket, hvor hun hele tiden også liksom demaskuliniserer ham, ved å liksom trekke frem disse kvinnelige kvalitetene, ved å liksom, ja, ikke liksom gripe sin skjebne og sin rett. Og dette er jo en klassisk Shakespeare-trope som også løper gjennom Hamlet, hvor Hamlet får ikke liksom snakket ned om seg selv nok ved å si at jeg handler ikke, ergo jeg er kvinnelig og tar ikke, ikke sant? Det er på en måte tiden det er skrevet i, sånn er det bare. Men Lady Macbeth blir jo på en måte gitt et kart som ikke matcher terrenget, og når det gradvis, tror jeg, går opp for henne at premissene for hvordan vi satte denne her snøballen i gang med å rulle var falske. Det var ikke et ærlig og åpent prosjekt mellom oss. Det er det som driver henne mer inn i vanviddet, kanskje konsekvensen av handlingene. De er også ferdige, men de kunne på en måte bli justified hvis profesien var ren. Ja. Det er jo det er flere nivåer her som alle sammen er med på å gjøre Macbeth til et veldig givende stykke. Ja. Og det ene er at hvis vi skal beskrive det heksene gjør, så er det, de driver jo med desinformasjon på den moderne måten, at du planter informasjon som stort sett er korrekt, men som ikke er helt korrekt. Og så plutselig så går hele verden rundt og tror at HIV ble funnet opp i en CIA-lab, ikke sant? Så det er en sånn destabiliseringsvirksomhet de driver med. De har den samme rollen nesten som Iago har i Otello. Ja. At de planter en form for informasjon som er nesten riktig, men ikke helt riktig. Samtidig så sier de jo det de forteller er sant, men dette går tilbake til den politiske konteksten for dette stikket, fordi at da i november 1605 så forsøkte da katolikker som var misfornøyd med James, de hadde håpet at han skulle innføre katolisismen i England igjen, bestemmer seg da for å sprenge James og hele parlamentet i luften ved hjelp av kruttønner plassert under parlamentet. Så kommer det tips, så blir det avslørt, så blir de fanget, så blir de torturert, og så blir de henrettet. Men jesuittene i riket har da på forhånd bestemt at det er lov å ikke fortelle hele sannheten. Ja. Du kan ikke lyve, det er en dødssynd, men hvis du ikke forteller hele sannheten, så går det under. Så på en måte... Det handler om terrorisme på et nivå, det handler om desinformasjon, så det er veldig moderne på den måten. Men noe av det som gjør at det også er oppfattet som et veldig moderne stykke, helt uavhengig av det, er jo, som du snakker om, at Lady Macbeth bestemmer seg for å ta på seg en rolle, ikke sant? Og det er det vi ser mot slutten, når det begynner å sprekke, da går hun rundt i drømme og prøver å vaske seg blodet på hendene, og så videre. Da er det, hun klarer ikke å leve opp til den rollen. Og den tematikken går også inn nettopp i det du snakker om med Macbeth som den som henretter forræderen, og som går inn i rollen som forræder. Det å spille den rollen, da. Og det Lady Macbeth og Macbeth prøver å gjøre, er jo å være den som skriver sin egen fortelling, på en måte. Men den siste store monologen til Macbeth før han dør, «Life's but the walking shadow, a poor player that struts and frets his hour upon the stage, and then is heard no more, it is a tale», og så videre. Det er jo nettopp en fortelling om å ta inn over seg at du skriver ikke ditt eget liv, din egen rolle, du blir skrevet. Ja. Og så motsier han seg selv selvfølgelig med en gang etterpå og sier «Nei, jeg vil ikke leve mer, dette blir for vanskelig. Nei, jeg skal ikke dø, jeg må dø med sverd i hånden, jeg skal klare det likevel. Jeg våger det siste kjempe». Hvilken rolle skal jeg ta på meg? Inkonsekvensen er det som er konsekvent på en utrolig besnærende måte i det stykket, og i Shakespeares tragedieskikkelse for øvrig. Så det er, og bare for å kort tilbake til Iago, som er også interessant, han kjennes ut som en sånn eldre figur, men motivasjonen for ham, for en skuespiller, må jo ligge i at han er forbigått. Ja. Så det er det han sier selv i hvert fall. Det er en hevnemotivasjon der, ikke sant? Men det er klart at det kan også være, som du sier, man kan trykke på alle mulige knapper og leke med også en sånn latent rasisme, eller hva noe enn, som blir forsterket av forbigåelsen, og hva ser man ofte når
ja, hvilket dynamikker fører frem til menn som Trump da, i dag? Man setter jo ikke opp Macbeth for å si noe om Trump, men man vil si noe om en dynamikk i en tid. Absolutt. Jeg tror ikke Trump latent, har den type. Lar seg utløse når hekser som Trump kommer og trykker på noen knapper. Mm. Og enable veldig mange mennesker til å leve ut sider ved seg selv som de vanligvis klarer å holde nede. Mm. Det er skummelt. Vi må snart runde av her, men jeg tenker, når vi har en regissør her, så tenker jeg, Macbeth er jo stykket da vi får noen av de mest berømte scenene i hele teaterhistorien. Hvis en skal plukke, så er det jo den scenen du refererer til der Lady Macbeth går i søvne og prøver å vaske av seg blodet på hendene sine, som er på en måte en klassiker på grensen til en klisjé. Og så har du også den helt fantastiske bankett-scenen, mm. der Macbeth liksom virkelig blir innhentet av hva han har gjort. Han møter spøkelse til Banco, kanskje ser han synet, kanskje gjør han det ikke, samtidig som han har hele liksom, gjengen med adelsmenn gjester i hans hus, og Lady Macbeth prøver å dekke over at han mister det, på en måte. Hvordan nærmer du deg den scenen for å på en måte sette den? Det tror jeg. Det der teatralitet er et veldig godt stikkord, altså at de må være veldig bevisst på de forskjellige forestillingene de spiller, ikke bare overfor hverandre, men overfor teaterpublikummet, det faktiske teaterpublikummet, og det andre publikummet som er gjestene i denne banketten. Så vi jobbet veldig med denne dobbeltheten, hvor Macbeth ble en host i midten, hvor han hadde ett publikum på den siden, og et annet publikum på den andre siden. De var stilt i et sånt veldig sånn siste Last Supper-aktig frontalt tablå bakerst på scenen, alle gjestene, og den eneste som fikk bevege seg fritt i rommet, var gjenferdet etter Banquo og Macbeth. Men som føler da veldig på dette trykket fra begge sider, og Lady Macbeth, som hele tiden må ned fra dette todimensionale bildet vi har skapt, og inn på gulvet for å prøve å contain, eller begrense skadene, og blir en sånn, prøver å uttrykke det fysiske språket, hvordan hun må jobbe og kaste seg mellom to moduser for å holde fasaden. Mm. Og den rakner selvfølgelig. Ja, og til slutt så må du bare be deg om... Nei, det må bare gå. Ja. Dette går ikke lenger. Ja. Åpenbart veldig mye mer vi kunne sagt, og fortsatt i lange tider, men jeg tror vi skal runde av samtalen der nå. Tusen takk for veldig hyggelig samvær. Vi fortsetter med komedier, historiespill og lyrikk i følgende samtale, så bare håper vi flere som henger med videre. Takk for oss.